Please. Who wants to kill the nigger? How do I run? Fucking hell, dude. Do we kill anyone? Wait, what the fuck? What the fuck? Did you remember? Det er det teiteste jeg har sett i hele livet. Nei! Nei! Preperne? Ja! The fuck er det for noe mongodritte? Better luck next time, Niklas. Ok. Jeg hadde ikke backpack. Oi, jeg ser en. Jeg ser en, Niklas. Hvor? Ja, jeg ser to. Hvor? Hvor? Skal bare drepe den først. Nordøst. Ok. Oh my god, jeg la fra meg båtene. Jeg kommer til deg. Ned. Jeg drepte den, jeg. Nice. Haha! Vaktur. Det er det. En død. Jeg kommer inn. To død. Nice! Fucking nylig, Thomas. Fucking shut down, dude. Den, Ja. Du er nok av denne. Har du ned? Jeg driver. Wow. Wow. Fuck! To... Spill oss. Jeg ser en fyr. Han løper inn i det huset her. Han er unarmed. How does it feel to get fucked? You will get fucked! Your friend will also get fucked! Okay. Nice. What? How about getting fucked? Tre gils. Ja, det var bare to. Ja, ja, ok. Kekk. Ok, fordi vi må jo etter hvert. Ok, han er på taket, Niklas. På taket? Nice. Ser du? Jeg er så... Nice. Kjør, kjør, kjør. Nice. Brukte du shift der? Ja. Nice. To av dem er... Siste her, det er siste. En igjen, en igjen. Bytt. You only take one shot to not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a game. Han kan ha flanka. Venstre. Der da! Du så, ja. Bytt M16 da. Lise. Han var bak seg der. Ja, du så. Han ikke ser rundt. Der da! Ah, han går til... Ja, du ser. Ok. Yeah, fucking shut up! Jævlig bra! Jeg liker å se. Første game vårt, Niklas. Jeg snakket ut. Ah! Shit! Du blokker meg! Du... What? Drepte han meg? Jeg skadet begge to for 50, bro. Pick. Nei, jeg la den ikke på taket. Det er for å gjøre taket. Lukte den? Nei. Nei. Han hoppet ned. Han er ved inngangsdøra. Jeg tok den. Jeg tok den. Drepte den? Ja. Du punchet den fordi jeg hittet den så mye. Din bøg. Jeg kan ikke kille den. Jeg kan ikke kille den. Jeg håper han crawler ut. Jeg kan ikke. Ok, jeg åpner opp døra. Jeg åpner opp døra. Håper han crawler ut. Skal du snakke med han og si at den er bøg? Ja, han crawler ut. Nice. Jævlig bra. Bait. Jævlig bra. Du bare, jeg skal åpne døra for deg. Hei, du kan gå ut, du. Vær så god. Men vi må flytte oss om ett minutt. Var det deg? Ja, jeg er skjønt. Ok. Nice.
jævlig bra. Tok du penkeren? Ja, ja. Ok, han står bak det treet. Jeg ser han, jeg ser han. Hei da, hei da. Nice! Winner, winner, chicken dinner, bitch. Woo! Get fucking owned! Åh, Niklas, vi er gode, ass. Woo! Den sniperen, den sniperen der, ass. Doing work. Fy faen, den sniperen var epic. Rett utover huset. Til venstre, til venstre. Kom igjen, Niklas, vi tar den sammen. Du har jævlig litt liv. Gjem deg, du. Ja, men du... Jeg ser den! Han kommer herfra. Nei. Ja, nå. Oh, shit. Hvor? Rett på svingen. Han har hittet, Niklas. Nice. Det var noen andre, tror jeg. Nei, det var det ikke. Du drepte begge. Din kan jeg få first aid? Kan jeg få first aid? Ja. Ligger her. Troffen. Nice. Begge du, ja. Kikk. Jeg skal sjekke fort jeg må ha med. Han hadde mye. Mye. Hard game. Nei, jeg er ikke. Han er rett utenfor døra. Jeg ligger rett utenfor døra. Død. Nice. Jævlig godt. 6 millioner jøder bare løp inn. You suck, dude! I headshotted you! Ja, ah. Ah, jo, skjønner. Det er ikke god. You suck, dude! Well, dude! Det er 6 stykk i samme hus, Niklas. Woman! Sorry, man. Woman! You got wrecked. Put on check. Oh. This guy, this guy. Oh. Headshot. Shoot kids. Where's the ones around him? There! There, Niklas! Oh, you're so cool! Niklas! Fucked. Oh, CS player montage. God, bitch! Will be executed. Dresden? Ja. Alternate kallenavn. Oh, shit. Wow, dude, bro. Han er inne i huset her. How about you die? He died. How about you die, dude? Like you should, bitch! Jeg drøp. Nei, kom igjen. Du får det, altså. Jeg digger å spille her. How about you die, dude, bitch? Ja, det er cool. What? Fuck. Nice. Fuck. Innen, Niklas, innen. Han ble bare knocket ut. Ah, han hadde. Ok, nice, nice. Jeg er knocket ut. Jeg kommer. Er det i huset? Ja. Die! I christen thee, rekt! Han er back på level 2, nice. Takk. Du takk. Thank you for backpack. En knocked out. Helvete. Knocked out. Kills. Nice, jeg skjøtte den her. Jævlig bra. Løper du rundt, eller? Nei. Er du i trappa? Nei! Ok, der er du i trappa. Tok den. Er den til? Nei. Nei! Nei, jeg var der, Ok, kom. Klarsjekk. Nice. Det var problemet. Klarsjekk. Ok, kaku. Kalkulert. Jeg vet ikke. Jeg ser en annen bil. Sør 250. Nei, vi kan campe litt. Er du med?
Er det innenfor? Ja, vi har skyttet han her. Det er ikke innenfor, ikke innenfor. Er det der? Det er ikke innenfor. Du er utenfor. Fuck. Vi må ta den. Sorry! Jeg er ikke innenfor. Jeg må heal her. Nice! Winner, winner. Look at my dab. Look at the dab. Look at my dab. Everybody saying dab. Trap niggas on the map. Trap niggas like the dab. Trap niggas in the bowl. Trap niggas on the stove. Trap niggas worldwide. Play with the power, no eyes. Dab and going in the dictionary. Stoppa, de må stoppa. Jeg ser Mikas. Flash-rider. Jo! Oi, igjen rett rundt bort! Han slo meg. What the fuck? Huset? Der, der. Helvete. Huset? Ja. Kost øst, øst over. Shit. Ok. Truffet en gang. Nice. Nice. Gud, gud, slipp en granaten! Oh my god! Var det så langt etter? Pass på for det igjen. I must help. Coming for you, bitch! No, you ain't, nigga! No, you ain't! Altså, hun drepte med tre skudd med UMP-en. Oh, shit! Hello? Bro! Bro! What are you up to, bro? Dying, bro! Du suger! Her, liksom. To er død. Han er her. Han er her innen meg. God. Oh my god, you suck! Jeg drepte begge. Fan, mange drepte da? Jeg drepte bare to. Vi vant! Oi. Nice. Lol. Easy. Første game ditt, Ole. Du vant på første game. Du har 100% vinner i høysjø, du. Det var lett. Det var dritlett. Skal jeg heal deg? Kills. Jeg fikk ingen kills. You're gonna fucking die! Nice. What? Har du ikke sett meg? Jeg hadde ammo på meg. Ta bakken, Ole!
Go for the car, bitch! Perfekt. Kjør på den! Nei! Hold inn shift, hold inn shift! Get fucked, bitch! Ja, jeg ser den. Mot deg? Ja, jeg ser dem, jeg ser dem, jeg ser dem. Åh, jeg får ikke gitt. Begge er det, ja. Nice, nice, nice. Back, left on front, ja, ser du? Ja, jeg ser. Det er to stykker. Han er nokka ut, han hjelper. Nice. Jeg må flytte på. Så jeg han der? Ja, han er rett høyre. Winner, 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 bitch! Se, andre vinn, andre vinn. Det er bra, gutta. Well played, man. Well played. Close. Drept han igjen, da. Nice, da. Knocka ut. Hør han. What? Han er jo knocked... You're knocked out, for fuck's sake! What the fuck? Pass på ruta. Jeg ser på... Ja, jeg driver og skyter på nummer 2. Bil kjører. Ja, men han er jo knocked out! Vil du følge meg? Ja, jeg så ikke innfyten da. Ok, bilen driver og ruller her ned nå. Jeg drepte begge to. Herregud, kan de kjøre når de er knocked out? Hva f***? Nei, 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 nei! Ah! Det var 4-1! Oh my god, det er frontflip! Det var dobbelt frontflip! MLG, bitch! Skal se den flippen jeg gjør etterpå. Oh my god! Lommen, oh my god! What the fuck? What? Still going strong. Jeg skal vinne, jeg skal... Ah, jeg ble skutt etter igjen! Åh, faen. Oh, what the fuck? What the fuck? Fortsatt... You run yourself over! Jeg døde at bilen spytte på meg! Jeg har knocka ut. Okay. Shit, Niklas! Kom hjelpa, kom hjelpa! Jeg kommer. Han løper. Nice. Han andre er til venstre for deg. Drøpte du... Ok, nice, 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 nice. Jeg har 453 nå, Tom. Ja, der! Shit! Shit. Hello, dude! Okay, så det hadde vært... Impossible feat. Det hadde vært... Det hadde vært jævlig fint om det var AK og Amoy det var. Oh my god! Shit. Rett foran meg. Ah! Kom her. You die, bitch! Make your friend give up, cunt. Alle andre er helt. Her borte, det huset... Faen, borte. Det er ikke det. Det er du her. Jeg tror det. Nå kan han ikke ut. Han prøver å chase meg. Ok. Why do you even play this game? De hører ikke dør i spillet her uansett. Jeg bøker. Noob. Get fucked! Get fucked! Get fucked! Get fucked! Det er for dere døra, Thomas. Sier vi. For det beiter dem til oss. Ok, jeg ser han etter jordet der. Er det noe? Er det begge bak til seg? Ja. Tror jeg. Begge er død. Nice! Shit.
Mm. Er det gått til, eller? Gått til sentries. Jeg ser gjennom taket. Sitt stille, bøk. Han sitter stille. Drepte hun? Before han hadde kar. Drepte hun? Ja, ja. Driter i 10 minutter, kommer tilbake og får kills og kar. Bad smell, ow!